skal vi be. Ja, Herre, vi ber om at du må fylle oss med en slik glede som vi sang om. Vi ber at ditt ord nå, Herre, må bli åpnet for oss ved din hellige ånd. Vi vet at menneskeord ikke kan makte det, men vi vet at din ånd kan bruke det vi sier. Og Herre, må du gjøre oss stille, slik at vi kan få lytte til din røst. Amen. Det tema som jeg har fått er et hellig oppdrag. Og jeg satte meg ned for noen dager siden og skulle forberede dette, så begynte jeg å tenke på om et slikt uttrykk finnes i Bibelen i det hele tatt. Et hellig oppdrag. Ja, jeg må si at jeg ikke så godt kjent i den nye bibeloversettelsen, det er jo den jeg bruker til daglig, men jeg har bibelordbok for den gamle bibeloversettelsen, og der står det i alle fall ikke akkurat det uttrykket i den gamle Bibelen. Men det er et uttrykk som er nok så beslektet, og det er en hellig tjeneste. Og det finner vi noen steder i Det nye testamentet. Og jeg har tenkt å ta fram en tekst som kanskje nærmer seg dette med tjenesten i Guds rike. Kanskje nærmer det seg det fra en litt uvanlig synsvinkel, men jeg tror den er viktig, den synsvinkelen. Og det jeg tenker på, det er Romerbrevet 15. Og jeg har tenkt å samle det jeg har å si i tre punkter. Da jeg gikk på praktikum, så hadde jeg inntrykk av at vår rektor, han brukte alltid tre punkter når han talte. Og det er kanskje det som sitter igjen litt ennå. Og dessuten så sa han det at vi skulle holde oss til teksten og ikke gå ut fra teksten for aldri å komme tilbake til den mer. Jeg har nok i dag kommet til å ta en del streiftog rundt omkring i bibelsk materiale, men den teksten vi har, den er i alle fall en slags ledetråd i det alt sammen. Det er fra Romerbrevet 15, fra vers 16 til 21. Og de tre punktene som da disposisjonen er, det er at denne hellige tjeneste, det er et takkoffer, eller en takkoffertjeneste. Det er en nåde, og det er en ufullført oppgave. Og jeg leser da fra vers 16. Jeg kan begynne i vers 15 på slutten. Han taler om der at han har skrevet til romerne forskjellige ting i dette lange brevet, og så sier han det da at «Jeg gjør det i kraft av den nåde Gud har gitt meg, å være Kristi Jesu prest blant folkeslagene. Min hellige tjeneste er å forkynne evangeliet, så folkeslagene blir et offer som Gud gjerne tar imot, innviet ved den hellige ånd. I Kristus Jesus kan jeg være stolt og glad fordi jeg har denne tjeneste for Gud. Men jeg våger ikke å tale om annet enn det som Kristus har gjort gjennom meg for å føre folkeslagene fram til lydighet. Dette har jeg fått gjøre i ord og handling, ved kraften i tegn og under, ved åndens kraft. Så har jeg da fullført forkynnelsen av Kristi evangelium fra Jerusalem av og helt rundt til Illyria. Jeg har satt min ære i å forkynne evangeliet der Kristi navn ikke er kjent, for at jeg ikke skal bygge på en grunnvoll som andre har lagt. Det står skrevet, de som ikke har fått budskap om ham skal se, og de som ikke har hørt skal forstå. Vi er kalt til en hellig tjeneste i Guds rike. Og i denne teksten som jeg her leste, så ses denne hellige tjeneste i en noe uvanlig synsvinkel. Fordi det ses som en prestetjeneste. Og da må jeg jo med en gang få minne om at det her ikke er tale om noe som kan minne om en norsk sogneprest eller lignende, men det har sin bakgrunn i Det gamle testamentet. Og dessverre så er jo Det gamle testamentet for en del gått ut av bruk, og det er sørgelig, for det gjør at vi avskjærer oss fra å forstå mye av det som står i Det nye testamentet. Og
Bakgrunden når det tales om prestetjeneste, det er helt klart. Det er det gammeltestamentlige tempelet. Og dit inn i tempelets hellige rom så kunne bare prestene gå. Og de gikk inn dit for å bringe offer. For å kunne gå inn der så måtte de være renset. Og det står beskrevet nok så utførlig i det gamle testamentet. Hvordan de måtte rense seg for å gå inn. Og de gikk inn der for å bringe forskjellige offer til Gud. Og nå er det kanskje en og annen som synes det er litt underlig at Paulus trekker fram dette med offer. For vi vet jo det at Jesus sa at i forbindelse med tempelet, så sa han at de kunne bare rive ned dette tempelet, og han skulle reise det opp igjen på 3 dager. Det var jo et nok så oppsiktsvekkende utsagn, og jødene reagerte jo også ganske skarpt på det. Men, sier evangelisten, det Jesus sa da han tenkte og uttrykte dette, det var jo at han mente sitt legemes tempel. Og med dette så åpnes det en dør inn til en viktig tankegang i det Nye Testamentet. Og det er det at Jesus Kristus, han rev ned den gamle offertjenesten og bygde opp noe nytt. Han rev ned det gamle tempelet og bygde et nytt tempel på 3 dager. For vi vet jo det at han døde, og han oppsto på den 3. dag. Og det nye alteret som der ble reist, det var hans kors på Golgata. Og det offer som ble brakt der, det var hans eget legeme. Da han døde for våre synder. Og det betyr at fra da av så skal det aldri lenger bringes noe offer for synd. Sonofferet er avsluttet. Jesu Kristi døde var det siste sonoffer som ble brakt til Gud. Og det sier jo Paulus også at Kristus ga seg selv for oss som en offergave, sier han i Efeserbrevet 5:2. Og ikke minst Hebreerbrevet har jo bygd opp mye av sin tankegang omkring dette, at Jesus Kristus brakte et offer for våre synder. Og i Hebreerne 7:27 så står det slik at offeret har han brakt, båret fram en gang for alle da han offret seg selv. Dette en gang for alle er det jo viktig å være klar over her. At dette soningsverket, det er fullført. Offeret er brakt, og som han sier et annet sted i Hebreerbrevet, i kraft av denne vilje, av Guds vilje nemlig, er vi blitt helliget ved at Jesu Kristi legeme ble offret en gang for alle. Med et eneste offer har han for alltid gjort dem som helliges fullkomne. Hebreerne 10:10 og 10:14. Så det må i alle fall stå fast for oss, at det offer som Jesus bar da han hang på korset og bar våre synder, det er avsluttet, og her er det ingenting å tillegge, ingenting å føye til. Det er fullbrakt og fullkommen. Men allikevel så sier Hebreerbrevet at det allikevel skal bringes offeret. Og det er i Hebreerne 13, vers 15 og 16. Hebreerne 13, vers 15 og 16. Og der står det nemlig slik: La oss da, ved ham, ved Kristus altså, stadig bære fram for Gud vårt lovprisningsoffer, det vil si frukt av lepper som priser hans navn. Men glem ikke å gjøre godt og dele med andre, for slike offer er til Guds behag. Sonofferet er avsluttet, men lovprisningsofferet fortsetter. Ved at vi priser Gud, slik som vi har gjort også her på Oase, og ved at vi deler med andre som trenger det, slik som vi også har fått anledning til å gjøre. Og dette gjør vi ikke for å bli frelst, men vi gjør det fordi vi er frelst, fordi vi takker for det offeret som Jesus Kristus
brakte. Og det er en hellig tjeneste. Det er en hellig tjeneste som vi er kalt til. En tjeneste i nådens fortegn. Og vi kan, og slik er jo den tankegangen som vi finner i Bibelen, vi trer inn i Guds tempel, vi er renset, sier Hebreerbrevet, vi er renset, liksom prestene i det gamle pakt ble renset, så er vi nå renset i Jesu blod, og vi kan tre inn dit Jesus Kristus har banet vei for oss inn i tempelet, og vi kan komme fram for Gud, og vi kan bringe takkoffer, lovprisningsoffer der. Og jeg synes også der det er en annen viktig tekst, eller par bibelord som jeg gjerne vil ta fram, som en bakgrunn for det jeg vil si videre. Og det er i 1. Peter 2, vers 5 og vers 9. Og der står det slik at vi... Vær selv levende steiner som bygges opp til et åndelig tempel. Bli et hellig presteskap og bær fram åndelige offer som Gud gjerne tar imot ved Jesus Kristus. Og i vers 9. Dere er en utvalgt slekt, et kongelig presteskap, et hellig folk, et folk som er Guds eiendom. For at dere skal forkynne hans storverk, han som kalte dere fra mørket til sitt underfulle lys. Og her ser du da at for det første så er da det blitt slik i den nye pakt at alle som tror, er innviet til denne tjeneste. Det er ikke noe grunnlag i Bibelen for å si at det er noen få som skal gå inn i Guds rikes arbeid, eller at man skal gå inn i tjenesten i Guds rike. For alle som er blitt renset i Jesu Kristi blod, alle som har fått tro på ham, som brakte det endelige offer på Golgata, alle de er dermed innviet til å være prester, til å være et hellig presteskap, renset i Jesu blod, og slik at de kan bære fram åndelige offer som Gud gjerne tar imot. Slik at vi kan prise Gud. Og ikke bare det, men at vi ikke bare det at vi skal bringe disse offrene i tempelet, men også at vi skal vitne om den frelse. Det er også en del av denne takkoffertjenesten, å vitne om ham, forkynne hans storverk. Og det er da slik at når vi, både hjemme her i Norge og ute i verden ellers, forkynner Jesus Kristus, bringer et vitnesbyrd om han, så er det et takkoffer. Så er det et offer som bringes av dette hellige presteskapet. Det er den samme tjeneste som Paulus skriver om i Romerne 15. En hellig tjeneste, en prestetjeneste for Gud. Jeg tror nok også det at det kan være på sin plass når vi snakker om dette med offer. Og minne om at ikke minst kanskje i vår generasjon, med så mange mennesker som bare tenker på seg selv og sitt eget, så kan det være verdt å minne om dette med å være villig til å offre også på en annen måte. Når vi tenker på de mange fattige og nødlidende i verden, når vi tenker på de mange ufrelste i verden, så skulle vi mer være villige også til å tale om dette med å offre seg selv. For her er det ikke bare snakk om å stå og synge fine sanger som vi ser på en skjerm. Her er det ikke bare snakk om å sitte i en kirke og synge salmer. Det er en takkoffertjeneste. Men det er mer enn det. Det går lenger. Nå la oss takke Gud med hjerte, munn og hender, synger vi. Og Paulus så sin tjeneste også under det perspektivet. Han sa jo en gang, da han skulle reise til Jerusalem, ikke så fjernt i tid fra den tiden da han skrev Romerbrevet, så sa han at jeg, i apostelgjerningene 2024, for meg er liv og død ikke verdt å snakke om.
Bare jeg kan fullføre løpet og den tjeneste jeg fikk av Herren Jesus, og vitne om evangeliet om Guds nåde. Og det gikk noen år, og disse ordene gikk i oppfyllelse, da han talte om dette at han hadde fullført løpet, som det står i 2. Timoteus 4. Og da sier han det at jeg skal nå offres. Tiden er inne da jeg skal bryte opp. Og vi vet, vi som har litt med misjon å gjøre, at dette er blodig alvor for mange i dag i verden. Mennesker som blir forfulgt nettopp fordi de vil vitne om sin tro. Et offer. Og da skjønner vi det at denne offertjeneste, det er noe annet enn bare et sånt kort blaff. Det er bare en sånn kort tid man har lyst til å være med i en misjonsforening eller være med i en tjeneste, og så er det ferdig. Man taler av og til om korttidsengasjement, men egentlig så finnes det jo ikke noe korttidsengasjement i Guds rike. Vi må oppfordre folk til forsakelse. Ikke fordi at vi skal oppnå noen ekstra poeng hos Gud. Ikke fordi at vi skal heise oss opp, høyere opp, åndelig sett. Men som en takk for det offer som Jesus Kristus brakte for oss på Golgata. Og når vi leser Paulus' brev, så ser vi at dette offeret, det brakte han uten martyrglorie, uten å forsøke å bære en slags tornekrone, uten sure mine. Han sier det selv et sted i Filipperne 2, vers 17 og 18. Da sto han også framfor døden og så den rett i ansiktet. Han visste at han kunne bli henrettet om kort tid. Og han skriver det slik: om jeg nå selv skal offres, når jeg gjør min hellige tjeneste, og bærer deres tro fram som et offer, så er jeg likevel glad og gleder meg sammen med dere alle. Så må også dere være glade og glede dere sammen med meg. Det er en underlig offertjeneste, det er en underlig prestetjeneste. Fordi at den går ut på det å bringe offer til Gud. Og det kan til og med gå dit at en offrer seg selv. Og i alle fall så vil også resultatet bli et offer i det mennesker blir vunnet for troen. Og her synes jeg det er noe veldig rikt i dette. At hele denne tjenesten, den er liksom rammet inn av dette, at den starter i det offer som Jesus Kristus brakte. Det er det evige grunnlaget og kraften i den tjenesten som vi står i. Og den fører til også det at vi må være villige til å offre det vi har. Offre oss selv på forskjellig måte. Ikke at vi skal gå rundt og drømme om å bli martyrer, men være villige til å gå dit Gud vil. Være villige til å gå inn i den tjenesten som han vil. Og så fører det igjen til at mennesker blir vunnet for troen. Og så blir de igjen, sånn som Paulus sa her i Romerne 15, så blir de igjen et offer som Gud tar imot. Det var jo det Paulus sa her i Romerne 15. Min hellige tjeneste er å forkynne evangeliet, så folkeslagene blir et offer som Gud gjerne tar imot, innviet ved den hellige ånd. Jeg antar at Paulus her hadde en gammeltestamentlig profeti i tankene da han sa det, og den skal vi ta tid til å se på. Det er Jesaja 66, helt på slutten av Jesaja-boka. Jesaja 66, fra vers 18 til 21. For her har vi virkelig et misjonsperspektiv og et offerperspektiv over tjenesten, den hellige tjeneste, eller det hellige oppdrag. Der sier Herren det på den måten, Jesaja 66, fra vers 18. Jeg som kjenner deres gjerninger og tanker, kommer for å samle alle folk og tungemål. De skal komme og se min herlighet. Jeg gjør et tegn iblant dem, og sender noen av dem som er berget ut til folkene. Tarsis, Putt, Lud,
Meshek, Rosh, Tubal og Javan, og til de fjerne kyster som ikke har hørt om meg, og ikke har sett min herlighet. De skal forkynne min herlighet blant folkeslagene, og de skal komme med alle deres brødre fra alle folkeslag som en offergave til Herren, til hest, i vogner og bærestoler, på muldyr og kameler. De skal komme til mitt hellige fjell i Jerusalem, sier Herren, som når israelittene kommer med offergave i rene skåler til Herrens hus. Også av dem tar jeg noen til prester og til levitter, sier Herren. Og dette må vi ha lov å tolke i lys av det nye testamentet, og se det slik at når misjonens sendebud går ut i verden, så er det for å forkynne hans herlighet blant folkeslagene. Og da er det mennesker som kommer til tro, og de bringes liksom tilbake til Gud som et offer, til en lovprisning av hans nåde. Og i neste omgang så blir de som på den måten er brakt som en offergave til Gud, de blir også innviet til prester og levitter, som igjen går ut og igjen får være et offer, og igjen får bringe evangeliet, forkynne hans herlighet. Og så blir det stadig nye mennesker som kommer som offergaver, og igjen innvies, og på den måten så går tjenesten videre. Innviet blir de ved den hellige ånd, og renset og brakt til Gud som en lovprisning. Slik er egentlig misjonsarbeidet. En evig lovprisning av Gud, et takkoffer som bringes til ham. Det starter i lovprisning, og det fører til lovprisning. Slik er den hellige tjeneste som du og jeg er kalt til. Men så var det neste, og det er at denne tjenesten, det er en nåde. Og her vil jeg komme litt inn på dette, hvordan ditt forhold til tjenesten og til tjenestens oppdragsgiver er. Og jeg vil minne om det at når vi ser i det nye testamentet, så ser vi det at da disiplene fikk misjonsbefalingen, så står det slik at Jesus trådte fram for dem, og da de fikk se ham, falt de ned foran ham, men noen tvilte. Matteus 28. Og jeg synes at det er verdt å merke at misjonsbefalingen ble mottatt på kne. Den ble mottatt i ærefrykt. Her lå de i kne for Gud, på kne for Gud, for Jesus. Noen av dem tvilte, de var slett ikke så sterke, og alle sammen hadde sviktet ganske kraftig noen dager før. Og de hadde bak seg et langt samvær med Jesus Kristus, hvor de gang på gang hadde vist hvor lite de hadde forstått, og hvor lite de strakk til. Og allikevel så trer denne hellige oppstandende Herre fram for denne flokken, og de kan ikke annet enn å falle ned i ærefrykt for ham, som ikke hadde sviktet dem, men som kom foran dem. Og disse er det som får oppdraget, det hellige oppdrag. Og det står det at etter at de hadde fått misjonsbefalingen, så står det i Lukas 24, at de falt på kne igjen og tilba, og vendte så tilbake til Jerusalem i stor glede. Siden var de stadig i tempelet og lovpriste Gud. Og slik er det at når et menneske får det hellige oppdrag, så fylles det også med en ærefrykt. Og det tror jeg er viktig. Det har vært talt her på oase om den hellige Gud. Og det er viktig å være klar over at denne tjenesten som vi kalles til, den er gitt oss av den hellige Gud. Det er gitt oss av en Herre som vi bare kan falle på kne for, som vi bare må ha ærefrykt for. Jeg tror det er viktig dette, å få det fram. En forpliktelse til en hellig Gud,
At det ikke bare er idealisme, eller medlidenhet, eller andre ting, interesse eller hva det måtte være, som må være drivkraften i det vi står i. Vi står ikke i en tjeneste med evangeliet fordi vi synes det er interessant og morsomt, men det er fordi det er en hellig forpliktelse gitt oss av en hellig Gud. Og derfor er det ikke for ingenting at Paulus også sier i 2. Korinther 5:11, fordi vi kjenner frykten for Herren, prøver vi å overbevise mennesker, det vil si vinne dem for Guds rike. Men når det er sagt, så vil jeg gjerne tilføye en ting. Jeg taler om ærefrykt, men ikke om trellefrykt. Og her har jeg lyst til å komme inn på noe som på en måte i det siste er blitt litt av en kjepphest for meg. Nemlig dette med at vi tenker på en måte dobbelt når det gjelder vår tro og når det gjelder vår tjeneste. Vi vet jo at i vårt forhold til Gud, når det gjelder vår frelse, så er det av nåde vi er frelst. Vi kan aldri rettferdiggjøre oss selv. Det er en umistelig sannhet for oss at min status for Gud, den har jeg fordi Jesus Kristus offret seg, sonet mine synder, renset meg. Det er en umistelig sannhet som aldri må gå tapt for oss. Men når vi kommer inn på dette med å tjene Gud, så er det av og til slik at vi kan tenke at det nesten må være en annen Gud. En Gud som forlanger at jeg på en måte skal rettferdiggjøre min tjeneste for ham. At jeg skal vise meg fortjent til å stå i hans tjeneste. Og dermed så kommer vi inn i et strev under lovens fortegn. Jeg kjenner til dette her fra min egen tjeneste, både ute og hjemme, at det er et problem. En føler det at hvis jeg i det hele tatt skal ha frimodighet til å kalle meg en tjener i Guds rike, så må jeg alltid være på høyden, så må jeg få det til å lykkes, så må jeg sammenligne meg kanskje med en misjonær som er i nærheten og se, greier jeg dette nå? Er jeg på høyden? Er det virkelig slik at jeg holder mål? Og hvis det da blir slik at jeg føler at jeg nok ligger 2-3 skritt bak, eller ikke greier å fylle opp de idealene som jeg har, så kommer mismotet og tvilen. Og det viser jo egentlig at min frimodighet som en tjener i Guds rike, den har jeg da basert på min prestasjon. Jeg har basert det på dette at jeg får det til. Og egentlig så er det altså et slags selvrettferdiggjørelse. Men kjære dere, det er den samme Gud vi tjener. Den samme Gud som har frelst oss. Og Paulus, han hadde et fullstendig enhetlig og integrert syn på dette når han talte om sin tro og sin tjeneste. Han sier at nåde er dere frelst, men han sier også at tjenesten er nåde. Og det betyr at du skal ikke rettferdiggjøre deg selv som en Guds tjener. Nei, det er nåde og bare nåde. Og han sier jo det mange, mange steder i Bibelen, dette, at det er en nåde. Han har sagt det i den teksten jeg leste, at det var en nåde at han hadde fått denne hellige prestetjeneste. Og han sier det i Efeserbrevet, at han har fått den nåde å forkynne for folkeslagene det glade budskap. Og ikke minst, kanskje synes jeg at 1. Korinter 15 er viktig her. 1. Korinter 15, vers 9 og 10. Jeg er den ringeste av apostlene. Ja, jeg er ikke verdig til å kalles apostel, for jeg har forfulgt Guds kirke. Men ved Guds nåde er jeg det jeg er, og hans nåde mot meg har ikke vært forgjeves, for jeg har arbeidet mer enn noen av dem. Det vil si, ikke jeg, men Guds nåde som er med meg. Og det betyr at det å gå inn i tjenesten, det er en nåde. Du er ikke kvalifisert til å tjene i Guds rike, det er helt sikkert. Du er ikke det. Det er en nåde.
For det går an, selv om vi, for eksempel som sitter i misjonsselskap og andre organisasjoner, når vi skal ansette folk, så må vi se både på det ene og det andre, utdannelse og litt av hvert, ha inn til samtaler og prøver å vurdere folk. Jeg må si jeg har av og til anfektelse ved dette her. Men det er jo mange ting som vi ikke ser. Mange ting som vi ikke er klar over, som er inne i hjertet, motiver og tanker som ikke holder mål. Det vet Gud. Og allikevel altså, så kaller han et menneske til tjenest. Det er en nåde. Det er bare nåde. Din kvalifikasjon som en tjener i Guds rike, din kvalifikasjon, det er Jesus Kristus det. Og det er nåde. Og det gjelder også det å stå i tjenesten. Det er også Paulus inne på her. Det som du kan få utrette i tjenesten, det er også Guds nåde. Det er den samme Gud som har frelst deg. Den samme Gud har også kalt til tjeneste. Og jeg er nok av og til litt redd for at det kan være en og annen som går ut i tjenesten i fulltidsarbeid, for eksempel i Guds rike, enten det er som misjonær eller som arbeider her hjemme, som på en måte rent ubevisst går ut og tenker seg Gud som en slags slavedriver som står der. Og hvis jeg ikke nå går og er lydig, så skjer det noe et eller annet. En har liksom et slags sideblikk til et ris bak speilet, og tenker som så at dette må jeg jo gjøre, ellers så går det galt med meg. Og det er en tjeneste i trellefrykt. Jeg husker det at da jeg var gutt, så hentet det jo av og til at foreldrene mine sa at dette må du spise, for det er sunt. Og når jeg hørte det at det var sunt, så tenkte jeg at dette smaker sikkert ikke godt. For jeg hadde liksom fått den forestillingen at når jeg hørte at noe var sunt, da var det også vondt å spise. Og av og til så har jeg også på følelsen at vi har gjort vår Herre og tjenesten til ham på en slik måte. At vi tenker at han er liksom disponent for alt som er ulystbetont og vanskelig og jeg vet ikke hva. Ja, Gud er hellig. Og vi skal tjene ham i ærefrykt, men vi skal ikke minst huske det, at han er en nådens Gud. Hvor er jeg sel som kan med liv og med sjel tjene så nådig en Herre? Og dermed tror jeg vi kan få et frigjort forhold til dette med å stå i en slik tjeneste. Og et frigjort forhold til dette med de gaver som Gud gir oss i denne tjenesten. Jeg har av og til brukt et eksempel. Hvordan er det vi opptrer når det gjelder gaver i sin alminnelighet? Du får en fin presang. Til fødselsdag eller et eller annet. Et menneske som er glad i deg. Og har virkelig altså satset litt penger på å gi deg en fin gave, så får du den. Så kommer noen og sier, men dette var jo virkelig et fint smykke, eller et fint maleri. Hvordan ville du svare da? Ville du si at dette var jo egentlig noe skrap, eller noe dårlige greier? Ja, hvis din venn som hadde gitt gaven hører det, så ville han vel ikke være så veldig glad. Men, kjære venner, slik gjør vi ofte når det gjelder Guds gaver til oss. Du har kanskje en naturgave som Gud har gitt deg, kanskje du er musikalsk, eller Gud har gitt deg en nådegave, og noen kommer til deg og sier at du har virkelig fått en gave fra Gud der. Og så blir vi kanskje litt lett rød i ansiktet og flakkende i blikket, og prøver å bortforklare dette her. Gjør vi ikke det av og til? Hva er det det avslører? Jo, det avslører jo det at vi fremdeles tenker på Guds gaver sånn at det er jeg som har produsert det, og at det er jeg som med min tjeneste skal rettferdiggjøre meg for Gud. Og så glemmer vi det som Paulus sier her, at det er en nåde, det er en gave, og du skal ikke rakke ned på den gaven som Gud har gitt. Paulus sa jo her i 1. Korinther 15, av Guds nåde er jeg det jeg er. Og så kan han ganske rolig si at jeg har arbeidet mer enn de andre. Han kan faktisk våge å si det. Helt avslappet forhold til dette. For det er ikke å rose seg selv, men det er å prise Gud han gjør ved det. Det er å si at dette er virkelig en fin gave som jeg har fått. Se på den fine gaven. Det skal jeg være glad for.
og takknemlig for. Og da kan du også ha et vidunderlig avslappet forhold til kolleger og andre som har andre gaver som du har, og kanskje synes du finere gaver. Ja, det er jo ikke han, men det er Gud du ser i den gaven. En nåde fra Gud, en gave som han har gitt. Og da kan du også ganske rolig se at de resultatene som kan skje gjennom din tjeneste, det skal du ikke prøve å bortforklare. Det har ikke noe med ydmykhet å gjøre det. Fordi at det er jo nettopp Gud som har handlet igjennom det. Og derfor er det Paulus kan uttrykke seg, jeg nesten har lyst til å si, så ukristelig som han gjør her i Romerne 15-17. For han sier det at i Kristus Jesus kan jeg være stolt og glad, fordi jeg har denne tjeneste for Gud. Ja, tenk det. Stolt og glad. Det er nemlig en ære å bli satt inn i en slik tjeneste. Det er en ære å stå i en tjeneste som er så herlig, sier Paulus et annet sted, at den er mye herligere enn den tjeneste Moses hadde. Fordi at vi har en tjeneste som bringer evig liv til mennesket. Vi har noe som består inn i evigheten. De kan lage så flotte konstruksjoner de vil ute i Nordsjøen, eller de kan lage de flotteste bygg her, og vi kunne synes det måtte være moro å være med å bygge noe slikt. Ja vel, det er det sikkert. Men vi er med å bygge noe som vil bestå lenge etter at all oljevirksomhet er slutt, og all byggevirksomhet her i denne verden er slutt. Vi er med på en tjeneste som har evige konsekvenser for mennesker. Er ikke det en herlig tjeneste? Og vi kan også da våge å si, sånn som Paulus sier her i Romerne 15, at jeg våger ikke å tale om annet enn det som Kristus har gjort gjennom meg for å føre folkeslagene fram til lydighet. Dette har jeg fått gjøre i ord og handling, ved kraften i tegn og under, ved åndens kraft. Så skal du få lov å se at det er en nåde, den tjenesten. Sant nok så skal vi ha ærefrykt for Gud, men samtidig så vet vi at det er en Gud som er en nådig Herre, som har tatt meg inn i denne tjenesten i sin ufattelige nåde, og har gitt meg en så herlig tjeneste. Og ikke bare det, men han gir meg de gavene som jeg har bruk for i tjenesten. Og så kan jeg få lov å takke og prise Gud for de gavene, og for de resultatene som Gud gir. Det er en nåde, og den skulle vi takke Gud for, å være stolte og glade at vi er innviet til en slik prestetjeneste. En takkoffertjeneste. Men så til slutt. Det betyr ikke at utfordringen mangler. I slutten av det avsnittet i Romerne 15, så sier Paulus det at jeg har fullført forkynnelsen av Kristi evangelium fra Jerusalem og helt rundt til Illyria. Jeg har alltid satt min ære i å forkynne evangeliet der Kristi navn ikke er kjent, for at jeg ikke skal bygge på en grunnmål som andre har lagt. Det står skrevet, de som ikke har fått budskap om ham skal se, og de som ikke har hørt skal forstå. Paulus hadde et kall, og det var å være pioner. Og det satte han sin ære i. I de engelske oversettelsene, de fleste av dem, så står det, ja, det er hans ambisjon. Det er hans ambisjon, nemlig dette, at en må videre med evangeliet. Han visste jo så godt at uten, og det har han jo sagt også i Romerne 10, uten at folk får forkynt budskapet, så kan de ikke komme til tro. Har du tenkt på hva det betyr? Guds ord må forkynnes for at folk skal komme til tro. Og i dag vet vi at 3 av 4 mennesker i verden, 3 av 4 mennesker i verden, kjenner ikke Jesus Kristus. Og det betyr 3 milliarder mennesker det. 3 000 millioner mennesker. Det er ufattelig. Det betyr at det er fremdeles stammer rundt omkring som ikke har fått Guds ord forkynt på sitt språk. Det er folkegrupper som er bortgjemt kanskje her og der, og som ikke er nådd med misjonsarbeid.
I utkantstrøk så finnes det hundrevis, tusenvis av landsbyer, der Guds ord ikke har nådd fram. I østen finner vi storbyer, et mylder av mennesker, der Kristi navn ikke er kjent. Og dette kan vi ikke slå oss til ro med. Og her ser vi at Paulus, midt i dette at han hadde et fullstendig avslappet forhold til sin tjeneste, et fullstendig avslappet forhold til dette som han var kalt til, så hadde han en uro samtidig som han ikke fikk fra seg. Og det er at det finnes ufrelste mennesker, og jeg må videre. Jeg kan ikke slå meg til ro med at det er mennesker som ikke kjenner Jesus Kristus. Ja, det var en lidelse som Paulus måtte gå og bære på i sitt liv. De ufrelste. Og jeg synes det var litt tankevekkende. Jeg har faktisk ikke tenkt over det før, men dette som han her sier i Romerne 15, de som ikke har hørt, har fått budskap om man skal se, og de som ikke har hørt skal forstå. Det er et sitat fra det gamle testamentet, fra profetien om Herrens tjener, som vi finner i slutten av Jesaja 52 og i kapittel 53. Denne Herrens tjener vi vet om, vi har lest det så mange ganger, han som var såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. All verdens synder lå på ham da han offret seg selv. Men i samme kapittel i 53 så står det lenger ute i vers 11. Min rettferdige tjener skal gjøre de mange rettferdige når de kjenner ham. For han har båret deres synder. Det er når de kjenner ham at de får del i denne rettferdighet, og ikke uten. Bare når de får kjenne ham, kan de få den Guds rettferdighet. Det er også en rettferdighet som ikke kan vente. Den må ut. Den må forkynnes, så de kan lære å kjenne ham. Men dette budskapet, sier profeten, dette budskapet om denne tjeneren som bar verdens synder, det er et så ufattelig budskap at intet menneske kunne tenke det ut. Og det er det som Paulus her siterer i noe andre ordelag, men det er det som står i 52:15, så skal mange folkeslag undres over ham, og kongen skal lukke sin munn, for de har fått se slikt som aldri ble meldt dem, uhørte ting ble de vitne til. Det er ingen i verden som bringer evangeliet ut hvis ikke vi gjør det. Vi har en stor oppgave i dette, å prøve å hjelpe mennesker i nød, mennesker som lider. Det er en legitim kristen oppgave også å kjempe for at det skal være rettferdighet i verden, i samfunnet. Men heldigvis, og Gud være takk for at det er slik, heldigvis så er det også andre mennesker, idealister, som kjemper for det samme, og det må vi være glad for og takke for. Men det er bare vi og ingen annen som kan bringe dem Guds rettferdighet, som kan føre til at de kan få kjenne denne Herrens lidende tjener, og ved det blir rettferdige for Gud. Det kan de aldri tenke ut selv. Det må forkynnes. Og derfor er det Paulus ikke får ro, men han må ut. Han må ut. Og derfor, hvis vi skulle summere opp, så er det en underlig blanding i Paulus' holdning til sin tjeneste. Fordi han vet jo så godt at han tjener ikke for å bli frelst, men han tjener på grunnlag av Herrens tjeners offer. Og det er et takkoffer, det er bare det han kan bringe. Og han vet at det er en nåde å stå i denne tjenesten, og derfor så kan han være fullstendig rolig overfor alle slags kritikk som kommer fra han selv eller fra andre kanskje. Fullstendig rolig i forhold til kolleger og deres tjeneste. Han har en hel og full ro, men samtidig så har han en uro og en lidelse ved tanken på at det finnes mennesker i denne verden som ikke kjenner Jesus Kristus. Og derfor så var det mitt bønn og min ønske at vi her, alle
på nytt innvier oss til en tjeneste for Gud. Og at det er mitt ønske også at de av dere, og jeg vet det er noen, de av dere som også går og tenker på og undres på om de skal melde seg til misjonærtjeneste, at dere gjør det. Vi har et veldig behov i dag, når vi ser på de masser som er i verden og som ikke kjenner ham. Det er virkelig en byrde for oss. Det er en lidelse å gå og tenke på det. At vi ikke når lenger, fordi det er mennesker som ikke vil melde seg til tjeneste. Og måtte Gud gi at vi var lydige når han kaller. La oss be. Ja, Herre, jeg har prøvd å si så godt jeg kunne det som jeg fikk ut av denne teksten, men nå, Herre, vet vi at det er din hellige ånd som kan tale til hjertene. Og Herre, vi ber om at din ånd må tale. At vi må få se både rikdommen og utfordringen i det. Ja, Herre, tal til oss. Amen.